Jeg befinner nå inne I det som kalles for bussen, som en buss, hvor de sitter og jobber. Masse folk som må jobbe I bussen. Det de som, jeg vet ikke helt hvem det men det de som bor aller lengst I unna, som må ta buss til jobb. Så her sitter en. Hallo! Hallo! Jeg bare driver og viser, for sånn her, det sånn bakom kamerafilm. Mm. Så han jobber her, og du sitter og velger hvilke bilder vi skal vise deg når du sitter her ute. Å ja, og dette her hva slags, hvilket busselskap det? Det ikke noen busselskap, men det noe som heter OB-team. Akkurat, og de har en bussrute som kommer. Hvor det egentlig kommer fra? Jeg tror akkurat den her kommer fra Nydalen et sted, tror jeg, men det ikke noe rute. Den leid inn for akkurat dette prosjektet. Å ja, så det en sånn chartered buss. Du kan si. Men du sitter bare og lurer litt. Jeg får liksom en følelse av at jeg har sett deg før. Har ikke jeg sett deg før? Jo, det har du gjort mange ganger. Det du som har programleder I Nissen over skog og her på Love og over her? Ja. Det Olav Jonsen? Mm. Nei, men hei, Olav. Jeg må få en klem av Olav. Mm. Tenk at du skulle møtes igjen her, da. Ja. Hvem skulle tro av fremtiden skulle bringe? At jeg skulle bli programleder og Olav Jonsen skulle bli bussjåfør? Ja. Jeg har tenkt litt på det. Kanskje det har vært hyggelig å ta til sånn gjenforeningsfest? Ja. Det jo sikkert hyggelig, det. Det blir jo nøyaktig ett år, den 24. Desember blir det vel. Så det jo nøyaktig ett år siden forrige runde var ferdig. Ja. Kanskje vi kunne møtes da? Det jo kanskje litt dumt å legge det på julaften. 24. Desember? Nei, det ikke dumt, for det blir jo akkurat precis på ettårsjubileet. Jeg ledig fra... Når det der Donald Kavalkaden sluttet, Timmy Gresshoppe går av. Det vel ferdig I tretiden. Men det akkurat det da jeg I hvert fall ikke kan, da. Fra klokka 3-4 utover, for da det jo julekvelden. Ja, da det. Du tenker på tre nøtter til Askepott. Men har du ikke sånn du kan ta opp? Jo, men svigerforeldrene mine kommer klokken 4. Ja, men de kan bli med. Dette jo helt utrolig hyggelig. Nå møtte jeg Olav Jonsen fra Nissen over skogen her. Så vi skal ha en sånn gjenforeningsfest 24. Desember. Med alle fra Nissen over skogen her og alle deltaker og svigerforeldrene til Olav Jonsen. Vi bare ses da. Nå det 10 minutter til publikum kommer. Nå kommer publikum. Nei, dette ble en bra dag. Nå julaften sikret.